I dag har vi fått med oss en av de store heltene her i Grenland, Anders Vangen, som ikke skal snakke om et show, men i dag vil vi snakke om deg. Å, du verden. Ja, ja. Vi det er alltid et eller annet show med Lene eller et eller annet. Ja. Og nå er det deg. Ja. Ja, ja. Men går det, Anders? Jo, det går veldig bra. Jeg jobber hele tiden. Jeg tror jeg lykkelig mest når jeg jobber. Men det jo fabelig. Altså, jeg sa det til deg her i sted, altså. Vi som følger mest med i Telemark har jo inntrykk ut av at i hvert fall halvparten, antagelig tre fjerde av operatalentene her i landet kommer fra Porsgrunn. Ja, og du har sendt de Ja, de blir ivrige. Ja. Det det å skape begeistring og lyst til å holde på og synes at dette morsomt og spennende, det tror jeg at jeg kan få til. Det fantastisk mange du har fått frem, og det strømmer på. Ja, jeg veldig stolt. Jeg har Didrik og Emil Solitangen og Andreas Hoff og Jan-Erik Fillan og Aril Bakke. Ja, det en hel gjeng. Og ikke minst Vegard Bakke, som har vært i Roma et år nå, og som bare synger helt fantastisk. Så det moro. Og de der hadde du med deg på 17. mai-forestillingen i Porsgrunn, i rådhuset der, og... Ja, de begynner når de sånn 15-16, og så huker jeg de på, og da sitter de godt fast. Fantastisk, altså. Blir du irritert på han store Grand Prix-stjerne, og han blitt TV-mann og driver med alt mulig annet? Eller? Han får jo beskjed av meg hva jeg synes. Jeg sendte en melding i går om den der programmet om alt det som man kan kjøpe på fin.no. Ja. Da skrev jeg bare, jeg synes du så flink når du synger. Trenger ikke si mer enn det. Veldig bra. Noen ganger så kan du si mye med litt. Ja, det det. Ja. Så noen sånne meldinger får jeg lov å sende. Jeg får lov å være kritikeren. Ja. Tror jeg, så lenge alle jeg lever. Alle trenger jo et korrektiv, sant? Ja, ikke sant? Og de behøver ikke være enige i det heller. Jeg leste på Facebook at du også gav til å få noen korrektiv og noen sånn kjent. Ja, jeg får stadig det, vet du. For folk synes at det så ille at vi skal bygge et kulturhus i Porsgrunn, for det har vi ikke bruk for i det hele tatt. Nei. Og det meget delte meninger om det, så det hender at jeg får litt kjeft da. Og det alltid eldre herrer. Eldre herrer, ja. Som ikke nødvendigvis spiller musikk hele tiden. Nei, eller som ikke forstår viktigheten av det, men det alltid sånne herrer som ikke har engasjert seg noe større. Nei, og du har stått i bresjen for dette kulturhuset i 10-15 år, eller? Ja. Du vet, i Porsgrunn så har vi aldri hatt et lokale som vi kan synge i, spille korps i, eller gjøre ballett, eller opera, eller sangkor, eller, og vi har et aktivt musikkliv. Noen av forestillingene, jeg har vært på mange fantastiske forestillinger med deg, men noen av de så har jo du egentlig hatt et innlegg i debatten om kulturhus mellom hvert nummer. Ja, og det vi benytter anledningen, ikke sant, for å få fram det budskapet som vi har. Bruker den talestolen man har, sant? Ja, ikke sant? Og så er det selvfølgelig motforestillingen mot å bygge et kulturhus, fordi det koster mange penger. Men det også helse i kultur, og det jeg veldig opptatt av. Det der at livet handler ikke bare om tak over hodet og mat i magen, men det handler om noe mer enn det. Ja, ikke sant? Og alt det som jeg selv har fått lov å oppleve med amatørteater, med forestillinger og konserter og alt sånt, det det som har gjort meg til den jeg er. Og veldig mange andre blir også veldig påvirket av det, men vi må ha en arena hvor vi kan få lov å spille det ut. Og hvor vi kan være publikum. Men så sa at forskjellen på dyr og mennesker, det kultur. Ja. Ja, det det jo faktisk. Og jeg tror at alle mennesker trenger kultur, enten det fotball, eller svømming, eller boksing, eller sang, eller teater, eller dans, hva som helst, så trenger alle mennesker kultur. Vi trenger haringfele musikk. Vi trenger kirkegang. Vi trenger trosliv og åndsliv og alt. Vi trenger mangfoldet. Så derfor dette kulturhuset en utrolig fin arena. Har du jobbet ganske mye med revy, sant? Ja. De komiske sidene. Før var det veldig mye ut av de klassiske disiplinene. Da døde jeg gjerne i akt 2, da. Ja, sant. Så jeg rakk toget hjem. Du rakk toget hjem, ja. Tok bare de forestillingene som helst. Du kunne rekke forskestoget. Jeg ville helst hjem. Men
Er det med sånn delt sinn at du går inn I alle disse revytingene, eller det like gøy som de store numrene? Jeg synes alle arenaer viktig. Ja. Jeg synes også det viktig å stå på Brevik sykehjem og synge for folk. Ja. Jeg synes det viktig å reise rundt og opptre for de som ikke kan få noe på annen måte. Det også en viktig del. Det å spille revy, det morsomt. Vi trenger humor, vi trenger tragedie. Mm. Folk trenger å se at jeg dør med en kniv I ryggen. Mm. Fordi at det har noe med følelseslivet vårt, og vi våkner litt selv da, tror jeg. Verdenskongen, hva synes han om revy? Han liker det veldig godt. Ja, han har jo vært på mange, og han har ringt meg mange ganger. Jeg veldig glad I han. Vi trenger sånne farveklatter som han. Ja. Han en viktig del av vårt miljø her. Så jeg veldig glad I han, så jeg sørger for at han får en hedersplass når vi har noe. Og du fikk æren av å spille han nå I sommer? Ja, han har mast på meg lenge da. Ja. Så jeg sa jo, ok, jeg skal være deg, jeg skal få meg en sånn uniform, og jeg sa, men du må ta det med godt humør, for jeg nødt til å sette det litt på spissen. Ja. Men han synes det var gøy. Han synes det var gøy. Ja, så jeg var veldig glad for det. Ja, jeg var veldig glad for det. Har du ferie noen gang? Nei. Det har jeg ikke. Jeg pleier ikke det, for jeg lykkeligst når jeg jobber. Ja. Men man må av og til reise noen sted og få inspirasjon og få noen ideer og se litt og oppleve litt og få kultur og sånn. Mm. Og kanskje være litt passiv tilskur til noe også. Mm. Og det får jeg jo da når jeg reiser. Så jeg av og til reiser. Ryktes at du har en tur på gang nå. Ja, jeg har flere ture på gang. Ja. Jeg skal jo reise til Berlin om en stund med reiseselskap. Ja. Jeg skal ha med folk på operatur, men nå skal jeg også reise til Venedig, så jeg bare sitter der. Hva gjør du da? Når jeg bare sitter der? Ja. Da sitter jeg bare der. Hva sitter du da? Planlegger, ja. Reflekterer? Nei, jeg tenker, her sitter jeg her og nå I Venedig, eller I Roma, eller I Paris. Og det viktige at man ikke tenker, nå skal jeg forte meg for de ferdige her, sånn at jeg kommer meg dit, men I stedet tenker jeg, nå jeg akkurat her nå. Gå inn I den tiden. Ja, gå inn og kjenne på at det fantastisk å se broene I Venedig, se den store kanalen, oppleve arkitekturen og kunsten, men ikke halse videre, men bare være der og kjenne på det. Og så den nydelige kaffen da. Ja, den gode, sterke kaffen. Ikke den gode? Ja, som du får litt hår på ryggen av. Og så ofte I hverdagslivet ditt så går du og spiser frokost med din mor og din far. Ja, det gjør jeg hver dag. Hver eneste dag? Ja, stort sett hver eneste dag så gjør jeg det. For da leser vi aviser, vi leser OV-meldingen, og vi leser Porsgrunns Dagblad, vi leser Varden, vi leser alle avisene, og kommenterer det vi leser om, og har en veldig hyggelig time. Så det trenger vi. Og denne nærheten har du beholdt I veldig mange år. Ja. Hadde du noe ungdomsopprør, du? Du ble jo født som 50-åring. Ja, jeg var født som 50-åring. Men jeg trengte kanskje ikke opprøre, men jeg trengte å gå min egen vei. Ja. Og det var helt greit. Jeg kunne få lov å gjøre det jeg hadde lyst til. Så jeg leste alle de bøkene som pensum nå, som ingen leser, men som de hører på hørespill eller ser på film. Men jeg har giddet å lese de. Så opprøret ditt var sånn så korrektivet til vår venn I TV. Du veldig flink når du synger. Ja, ikke sant? Jeg måtte gjøre akkurat det jeg følte for å gjøre. I mange år så øvde jeg å spille piano, det var veldig moro. Mm. Jeg drømte om å bli pianist, og det greide jeg ikke. Nei. Så fant jeg på noe annet da. Du ikke så verst å synge, du. Neida, men nå begynner jeg å bli eldre, og det litt moro. Og overlate litt arena til den nye generasjonen. Det jeg opptatt av. Så jeg synes jeg forferdelig stolt når de som har vært mine elever gjør det godt og dyktige. Og hvis ikke du kan ha den følelsen av at det ditt verk, så kan du ikke være pedagog, tror jeg. Jeg tror man må unne den neste generasjonen å overta og bli dyktig og få en fantastisk utvikling. Det har jo du gjort til de grader. Jeg veldig opptatt av det. Fordi at hvis jeg skal sitte og tenke på at «Oi, jeg har vært veldig flink», så hjelper det ingen. For sang øyeblikkets kunst, akkurat som teater og ballett og alt det der. Det det vi hører I øyeblikket. Noen husker det for lenge siden. Det viktige jeg kan gjøre nå å få noen nye til å gå inn I den samme funksjonen som jeg har hatt. Men du, hvis ikke du tenker det, så skal jeg si det på veien ut av hele Telemark. Du har vært veldig flink. Tusen takk for det. Takk.